Velkommen til Hamar katedralskole og til åpen digital skole. Vi skulle så gjerne hatt dere fysisk inn i skolen vår, sånn at dere kunne gå i sammen med lærere, elever og besøke våre verksteder og klasserom. Men dessverre, situasjonen er sånn at vi denne gangen også tar dere med på en virtuell runde i skolebygget vårt. Dere kan få se denne filmen på nytt og stoppe med de studietilbudene som dere måtte ønske å se om igjen. Mitt navn er Wenche Hoel Ulvin, og jeg er avdelingsleder her på Katta. Nå skal vi se litt nærmere på de studietilbudene vi har å tilby. Dere får være med på små smakebiter fra flere fagområder, og de kommer på løpende bånd. Først fra studiespesialiserende og studieforberedende studieretning. Deretter flere forskjellige yrkesfag som skolen tilbyr. Underveis så skal vi også være innom grunnskoletilbudet vi har her på skolen, hvor vi har minoritetsspråklige elever. Vi skal også møte rektor Ingvild Røn Sætre og høre hva hun tenker om skolestart til høsten. Og kanskje på veien til valget deres, så kan dere ta med dere noen tips ifra henne. Men først så skal vi møte representanter for de viktigste personene her på skolen hos oss. Og det er elevene. Vi skal møte elevrådsleder Sivert Brenna Hager, som har valgt å gå studiespesialiserende. Og så har vi Martha Baldisol, som har valgt yrkesfaglig studie. Og etter hvert så skal vi høre litt mer om hva det består i. Før vi slipper til Sivert og Martha, skal vi se hvordan det er å være elev på Katta. Vi slipper til de studiespesialiserende og studieforberedende utdanningsprogrammene våre først. Her får dere møte flere elever og lærere innen realfag, samfunnsfag, økonomifagene og språkfagene. Vi har også studieforberedende løp innen medier og kommunikasjon og kunst, design og arkitektur. Tilsammen gir dette et solid tilbud og mange valgmuligheter for elevene. Nå står vi utenfor KDA, og her driver de med tegning, maling, formskapning, arkitektur og mye, mye mer. Bli med inn for å se hvordan det er å gå her på Katta. KDA er en linje som gir generell studiekompetanse med spesialisering for de som er interessert i kunst, design og arkitektur. Da. Det er en litt mer kreativ vei enn for eksempel vanlig studie, samtidig som vi da får vanlig studiekompetanse. Jeg har egentlig ikke noe bakgrunn utenom at jeg synes at det er morsomt å drive med sånn type ting som vi driver med her, men jeg tenkte dette var en god mulighet for å lære. Klassemiljøet på KDA vil jeg si er veldig bra, fordi vi driver med mye sånn kunstfag og sånt, så da blir mye mer sammensveisa enn hvis det hadde bare gått studiespes da. Dette er en vanlig flink ei. Og hun her er dritflink. Så hun er helt eksepsjonell da. Jeg føler vi får mye innblikk i forskjellige utdanninger eller yrker som vi kanskje ikke hadde fått innblikk i sånn, hvis vi bare hadde lest om det. Vi hadde ikke fått vite liksom, like mye hva det går ut på, for eksempel arkitektur og sånn. Her på KDA kan du også velge ekstra matte og fysikk, som kreves for å komme inn på arkitektstudiet i Trondheim. Jeg har lyst til å bli arkitekt da, og ta studiet på NTNU for eksempel, eller i Bergen. Det er i hvert fall fremtidsplanen min. På medier og kommunikasjon får vi prøve ut mye innenfor mediefaget. Vi filmer, vi tar bilder, da får vi prøve ut studio og rundt i naturen. Vi får prøve ut lyd, lydstudio, og vi får teste ut grafisk design og redigering av ulike ting. På mediekommunikasjon så driver vi blant annet med foto, film, grafisk design, og siden jeg går i 3. klasse så driver jeg også med ungdomsbedrift. Når vi jobber med video og film får vi også teste ut ulikt utstyr, og der har vi også lyd inne, redigering av lyd.
Vi får lære om klipping av videoer og føring av kamera og det som skjer bak kamera da. Når det kommer til grafisk design, så er det også veldig gøy, fordi der lærer du veldig mye om komposisjon, farger og så videre. Du lærer veldig mye om hvordan ting skal se ut, hvem mottaker er, og budskap har også veldig mye å si. Jeg personlig liker design veldig godt, og det er faktisk en av grunnene til hvorfor jeg valgte mediekommunikasjon. Lærerne på EMK er veldig flinke i sine fag. De kan det de driver med, og det gjør at vi lærer mye bedre. På mediekommunikasjon så driver vi også med podcast. Her lager vi podcast hvor vi har for eksempel gjester med oss, og da snakker vi om forskjellige temaer som vi legger ut på for eksempel nettsider. Jeg angrer absolutt ikke på at jeg valgte mediekommunikasjon. Det er det beste jeg har gjort. Jeg får gjøre det jeg liker best og teste ut ulike ting innenfor mediefaget. Jeg personlig valgte den linja på grunn av nettopp dette, at jeg får ha studiekompetanse, samtidig som jeg kan drive med noe jeg interesserer meg i, som er foto, video og grafisk design, for eksempel. Velkommen til Hamar Katedralskole, studiespesialisering. På Katta så kan du velge enten realfagsfordypning, eller du kan velge fordypning i samfunnsfagene og økonomifagene. Hvis du velger samfunnsfag og økonomifag, så har du hele 12 ulike fag å velge mellom. Og det er en av våre fordeler. Vi er en stor skole, og vi har mange, mange fag som vi kan tilby. Hei Emma, du har valgt psykologi på VG2. Ja. Kan du fortelle litt hva du lærer om i det faget, og hvorfor du liker psykologi som fag? Vi lærer om kognitiv psykologi, emosjoner og behov, læringspsykologi og mennesker i seg selv, da, hvorfor vi er den vi er. Da. Og jeg liker psykologi fordi man kan liksom relatere seg selv litt i faget. Og så har vi hatt for eksempel om stress. Da kan vi lære om hvordan man kan beherske stress, da. Så man kan relatere seg veldig til faget. Fint, så det er et ganske omfattende tema som du lærer om, da, ja, psykologien. Ja, absolutt. Du valgte også med i informasjonskunnskap. Der jobber dere kanskje på en litt annen måte. Kan du si litt om det? Ja, vi jobber veldig mye praktisk. Vi har laget tegneserier for eksempel, og podcast. Vi har også drømmet fotoøvelser, og så har vi om for eksempel journalistikk og medier og sånt. Spennende. Mm. Jeg har invitert Madhu og Isak også. Dere har politikk og menneskerettigheter som vi kan velge på i 3. klasse på VG3. Mm. Faget er også ganske omfattende, litt forskjellig fra psykologien. Begynner med deg, Madhu. Hva synes du er gøy i politikk? Nei, det jeg liker best er kanskje å diskutere. Og drive med debatt og snakke med andre. Og så lære om politikk, da, om hvordan det funker, og på en lettfattig måte, da, så man forstår det. Isak, hva med deg? Ja, det er jo mye av det samme, da. Og det er jo, man blir jo litt fyret opp dersom det er noen som har litt annerledes mening enn det du har. Så det kan jo bli litt tett enkelte ganger, kanskje. Men det er jo også veldig gøy, det er litt motiverende. Og så får man jo et mye større bilde på hvordan verden egentlig er, da. Og omgivelsene rundt oss, egentlig. Og så er det veldig praktisk, fordi det funker veldig bra tverrfaglig, for du får mye igjen for det, både i norsk, hvis du skal skrive om for eksempel fagartikler og så videre, og i historie da, hvor vi lærer også litt om politisk historie i FO. Tusen takk. Fagene du kan velge er sosialantropologi og sosiologi, sosialkunnskap, politikk og menneskerettigheter, historie og filosofi, psykologi, kommunikasjon og kultur, rettslære, medie- og informasjonskunnskap, entreprenørskap og bedrift, markedsføring og ledelse, økonomistyring og økonomi og ledelse. Hei, og velkommen til Realfagsavdelingen. Jeg heter Sofie, og jeg skal vise dere rundt her. Heng med, vet jeg! På VG1 kommer du å møte naturfag og matematikk. Det er fag du har hatt allerede på ungdomsskolen og er godt kjent med.
men nå skal du få se hvordan vi gjør det her hos oss. På veggen skal du ha matematikk 1P eller matematikk 1T. Det valget og informasjon om valget får du ved skolestart. Begge fagene legger opp til mye utforskende arbeid, og selvfølgelig så prøver vi å finne på noen morsomme ting. I naturfag driver vi med mye undersøkende og utforskende arbeid i form av praktiske aktiviteter. Vi har gått om relevant og aktuelt utstyr. Eksempelvis utforsker vi bølgefenomener med bølgetegn, prosesser i karbonets kretsløp, og lærer mer om arv og evolusjon. På VG2 og VG3 så har vi mange spennende programfag å tilby. Bli med nå på en rundtur. Biologi er programfaget for deg som vil lære om alt det levende vi har. Her jobber vi mye med praktisk arbeid. Det er sirkulasjonssystemet, i lag med arterier, vener, kapillærårer. Biologirommet er godt utstyrt, og vi har mye spennende dyr å se på. Du er også på ekskursjon i faget. Fysikk er programfaget for deg som vil lære om krefter som virker på og mellom alt som utgjør universet. Fysikkrommet er stort og godt utstyrt. Det gir mulighet for mye utforskende og undersøkende arbeid. Kjemi er faget for deg som vil lære om stoffer og deres oppbygging og egenskaper. Her gjør vi mye praktisk arbeid, og vi har også her vel godt utstyrt laboratorium med mange avtrekkskap. TOF, teknologi- og forskningslære, det er faget for deg som liker teknologi og ønsker å være med på teknologiske utviklinger. IT, informasjonsteknologi, er faget for deg som vil lære hvordan du får maskiner til å virke. Du jobber med mange selvstendige prosjekter under god veier. Skolen tilbyr full fordypning i matematikk. I S-matematikk lærer du å forstå moderne anvendelser av matematikk i samfunnsfaglige og økonomiske sammenhenger. R-matematikk er for deg som vil ha en dypere forståelse for realfaglige sammenhenger. På skolen har vi også et helt eget observatorium på taket. Observatoriet brukes som en del i undervisningen både i naturfag og fysikk. Det var det vi rakk å vise frem nå. Takk for at du ble med oss. Håper vi ses til høsten. Har du noen spørsmål, ta kontakt med en av oss fagkoordinator. Gabrielo eller Sofie Johansson. I norskfaget så har vi jo en veldig stor forandring fra ungdomsskolen. Vi har jo begynt med alt slags mulig nytt. Vi har en grei variasjon av skriving og muntlig tolkning. Derfor må ikke du være redd av at karakteren din blir satt med en gang. Du får godt vist hva du kan, og du får godt forbedre deg på det du må. Ja, nei, du får mulighetene til å vise dine evner i stort sett det meste, egentlig, av både litterære tekster og muntlige ferdigheter, da. Ja. Det er ikke alt som skjer på skolen. Vi drar jo mye ut og får besøk utenfra teater. Ja, ja, vi har jo ikke det. Vi gjør jo mye forskjellig. Og franskfaget er veldig sånn variert, og vi har liksom alt fra quizzer i timen til læres gloser og skriveøkter, og vi har lagd vlogger hjemme, og ja, vi gjør veldig mye forskjellig da. Ja, nei, i tysken også har vi hatt litt større prosjekter også, hvor man jobber med blant annet å lage plakater og filmer og sånne typer medium da. I løpet av sånn et prosjekt så kan du veldig godt vise hva du er god for. Så hvis du har et stort prosjekt og legger en grei del arbeid i det, så kan det dra deg rimelig langt. Vi har jo masse interessant vi driver med. Har du hørt om kombinasjonsklasser? Her på Katta har vi 4 sånne klasser. Det er for nyankommende ungdommer som trenger å lære norsk og eller andre språk før de starter på vanlig videregående skole. Her er det 59 elever, og de kommer fra 12 ulike land og har 13 ulike morsmål. De har full skoledag og har norsk, matte,
engelsk, naturfag, samfunnsfag og gym. På slutten av skoleåret er det grunnskoleeksamen, så her er det veldig mye å lære på kort tid. Men hvordan er det egentlig å lære et nytt språk og nye fag på det nye språket? La oss ha en prat med noen elever for å høre litt om hvordan det er å gå på katta. Du lærer det, og du gjør deg klar for å komme til videregående. Det er på en måte at du kommer fra et annet land. Du vet ikke hvordan det er systemet her, og hvordan du skal studere her. Så du lærer mange ting på her i grunnskole før du kom til videregående. Det er litt vanskelig her når du kommer fra andre land og du skal lære nye språk. Jo, men når du øver og studerer og gjør lekser, så det blir bra til slutt. Vi lærer masse forskjellige ting, sånn at vi skriver dikt og kanskje snakker litt om eventyr. Og lese litt grann, og liksom snakke da. Så. Det er bra å lære nye språk. Mm-hmm. Hva er den siste? Verb. Det er den siste. Jeg liker norsk nå, men det var litt sånn vanskelig når vi begynte, men det er greit nå. Og, ja. Her ser vi ivrige elever som er gira på å lære seg norsk og andre fag for å kvalifisere seg til å gå på norsk videregående skole. Sivert, du har valgt studiespesialiserende utdanningsprogram. Kan du fortelle litt om valget ditt? Hvorfor valgte du akkurat denne retningen, og hvordan er skolehverdagen? Jeg valgte studiespes fordi jeg var usikker på hva jeg hadde lyst til å bli. Så jeg fikk høre at studiespes var liksom en mulighet til å holde dørene åpne. Det var veldig mange muligheter i etterkant, så derfor gikk jeg for studie da. Hvordan er timeplanen din, pauser og friminutt og sånne ting da? Vanlig uke består av hver dag 3-4 90-minutters økter med skole. Og da er det blanding med fellesfag og valgfag. Og mellom hver økt så har vi 10 minutter pause, og midt på dagen har vi en 40 minutter lang lunsj. Vi har også midttimer som fylles med aktiviteter. Da kan du spille volleyball, fotball, delta på møter, leksehjelp eller bare være med venner. Så vil vi gjerne høre litt hva du har å fortelle, Martha. Du valgte en yrkesfaglig retning her hos oss. Og du har helt sikkert noe du har lyst til å fortelle om, både hvorfor du valgte det, og kanskje noen råd og tips til de som sitter og lurer på hva de skal gjøre for noe. Jeg valgte yrkesfag, eller var veldig i tvil på om jeg skulle velge yrkesfag eller studie, fordi jeg er egentlig en typisk person som ville vært studie, da. Men på yrkesfag så får du veldig mye praktisk opplæring, og du får knytta kontakter med andre da, som du ikke hadde gjort på vanlig studie. Så for meg så ble det ganske avgjørende, for jeg hadde funnet ut at det var mediebransjen jeg ville jobbe i da. Og da hadde jeg gått vanlig studie, så hadde jeg følt at da hadde jeg på en måte vært en helt vanlig element. Når jeg går på yrkesfag da, så får jeg knytta kontakter når jeg fortsatt er veldig ung. Jeg er 17 år og har vært i flere bedrifter allerede liksom. Så det var egentlig hovedgrunnen til at jeg har vært i yrkesfag. Og da får jeg jo et fagbrev og har noe å bygge på videre, så det er liksom... Og jeg kan jo ta påbygg også, så kan jeg gå på hvilket som helst studie etter det, så... Har på en måte fordypet meg i en ting, men har fortsatt alle muligheter åpne. Det synes jeg var kjempefint å høre, for det setter i gang litt mer tankevirksomhet også, når du står der og ikke helt vet hva du skal gjøre, og få en så klar beskjed som Martha gir oss her. Det som vi også vanligvis gjør da, det er å sende elever på utveksling. Sånn at de får en liten bit av utstudier i utlandet, og vi håper å sette i gang det så fort det lar seg gjøre. De forskjellige yrkesfagsretningene her på Katta, de er mange. Så la oss se litt nærmere på disse nå. Hei, jeg heter Esten. Jeg går på Hamar Katedralskole. Og jeg går linjen salg og reiseliv. Og nå er vi inne i hjertet av Hamar Katedralskole, altså den største skolen i hele Innlandet. Og nå, i den sørøstlige delen av Hamar Katedralskole, finner vi klasserommet vårt. Der har vi alle våre stille arbeidere. De driver og jobber med oppgave. Og her har vi Svein Roar, det er vår kontaktlærer. Han fjerner fravær og anmerkninger som bare det. Han er hyggelig lærer, og ja, vi er glad for å ha han. Velkommen til oss på Katta.
Håper dere får mye informasjon og mye bra ut av dagen. Så håper vi at elevene tar godt imot dere, og at dere tør å stille noen gode spørsmål. Vi har praksis en gang i uka, i år så har vi på torsdager. Og så har vi for det meste programfag, og så har vi fellesfag, og da har vi fellesfag med SIK, sikkerhetsklassa, som er under oss. Og dagene er veldig varierte, og hver skoledag er ikke den samme. Hei, jeg heter Oskar, og jeg jobber på Rema 1000 Fabrikkveien. Her så gjør jeg litt forskjellig. Mine favorittoppgaver, det er å sitte i kassa, der jeg kan møte kunder. Driv med varepåfylling ute i butikken, sammen med kollegaer. Og generelt litt variert arbeidsoppgave. Jeg valgte denne praktiske bedriftsplassen fordi jeg ville lære mer om min bedrift. Hei, jeg heter Benedikte. Jeg har praksisplass på Normal, som du sikkert ser her. Jeg valgte denne plassen fordi at jeg hadde hørt veldig mye bra om Normal, og det er jo en helt fantastisk butikk. Så jeg måtte bare finne ut hvordan det var å jobbe her. Min hverdag hos Normal, den går ut på veldig mye forskjellige. I dag så jeg startet dagen med at jeg bygde et nytt podie. Så da må du tenke over farger, hvordan ting skal stå. Det er noe av det gøyeste vi gjør her, og vi liker å få forandringer. Så, da får du ha en fin dag videre. Tusen takk. Ha det bra. Jeg heter Sigurd Landro, går førsteåret på salgsservice og reiseliv på Katta. Ja, jeg heter Bavi. Jeg går førsteåret jeg også, går salgsservice og reiseliv. Ja, jeg valgte da salg og service og reiseliv fordi jeg liker bedre å jobbe som yrkesliv da. Jeg liker å være mer aktiv i stedet for å bare sitte på skolen og drive med bøker og matter og sånn. Så vil jeg heller bare være ute i praksis og bare få i meg kunnskapen via, gjennom å bare gjøre det da. Og jeg tenker det er mye lettere også. Jeg tror det passer veldig mange som har valgt den linja, fordi jeg tror regner at alle er ganske skolelærer. Så da er det liksom, det passer så bra at vi har så mye praktisk. Ja, dette er da økonomigruppen, og som du ser der, så er det Shine, som sitter ved siden av PC-en sin og jobber med økonomi, budsjett og friskalkyler og sånn. Men han lærer også om hvordan han skal drive med kassa, slik at når vi driver med selve pop-up-butikken, så kan noen i hvert fall gjøre bare kassa. Andrea. Jeg går VG2 frisør på Katta. Et veldig morsomt fag, veldig kreativt fag. Jeg liker det veldig godt. Katta er en veldig stor skole, og du møter mange forskjellige mennesker, veldig mange nye folk, og det er jo veldig gøy. Jeg har fått mange venner her liksom allerede nå. Vi har jo en salong her på Katta, og den er jo veldig moderne, veldig fin. Og her øver vi jo på dukkehoder og på hverandre, og vi øver på kunder og modeller. Vi skal jo starte en elevbedrift, noe som er veldig spennende, hvor vi da får inn kunder og jobber med kunder. Og det er jo veldig gøy, for da får vi liksom litt intensjonen av hvordan det er å jobbe i arbeidslivet da. Det jeg synes er veldig spennende med faget da, det er jo vi lærer masse farge og frisyreforming og liksom teksturer, og du lærer ganske mye faglig. Det er et veldig sånn lærerikt fag, og jeg synes det er veldig morsomt fordi du får brukt kreativiteten din veldig godt og fantasien og masse ideer og sånn. Så har vi varierte dager med tanke på at vi er i bedrift en gang i uka. Noe jeg synes er veldig ålreit, for da får vi opplevd oss godt i arbeidslivet, og jeg synes det er veldig gøy. Veldig spennende å lære og se på fra hva ordentlige frisører gjør da. Så det synes jeg er veldig gøy.
Så hva holder du på med her? Nå driver jeg og kobler motorstyring. Motorstyring. Og motorstyring er da? Styrer de kontaktorene her. Så etter en viss tid så skal for eksempel denne her slå inn og aktiveres. Driver jeg og lager en slags katapult som skal klare å avfyre et prosjektil der du kan justere bane til prosjektilet. Så nå sitter jeg der og programmerer ulike motorene til avfyringsmekanismen. Og alle delene du ser her, det er 3D-printet og designet selv, og så plate er laserkuttet, som også er tegnet selv. Emil var det? Ja. Så Emil, hva gjør du på VG3? Akkurat nå så driver jeg med skytjenester og diverse oppsett av en server vi driver med. Men ellers på VG3 så er vi veldig mye med teknologisk og utvikling innenfor server og drift og veldig mye data-ting. Så sette opp servere og... Sette opp servere, drifte servere, sørge for at de brukes det de skal, sette opp nettverk. Dette er bare ett av fagene vi har. Vi har også det med å sette opp databaser, sette opp forskjellige typer nettverk fra bunnen av. Mye sånn generelt IT-teknologi, egentlig. Hva er det du driver med nå da? Nå driver jeg og setter opp en nettverk digitalt på Cisco Packet Tracer. Det er da en form for planlegging vi bruker når vi skal gjøre større prosjekter. Så her vil jeg da få en virtuell kartlegging av hvordan alt skal settes opp og hvordan det skal konfigureres. Janne går på VG3 interiør. Det er veldig bra å gå på Katta. Det er en veldig fin og stor skole, og de investerer i oss med både av materialer og programmer og alt det vi trenger her. Så en vanlig skoleuke på VG3 er at vi har interiør hele uka, og så er det en økt med gym. På VG2 har man fortsatt litt fellesfag, men det blir mer og mer interiør for hvert år. En vanlig skoleuke er veldig varierende på om det er på start eller slutten av et prosjekt. Vi har ofte prosjekter som varer fra 3 til 2 uker. Ja, 2 til 3 uker. Hvor vi da får en oppgave som for eksempel hotellobby som vi jobber med nå, og lager et forslag og presenterer det senere. Så har vi også utplassering. Det er flere ganger i året vi drar ut på bedrift og jobber der. På VG3 så er det en hel uke, men på VG2 så er det en dag i uka over en lengre periode. Interiør er et veldig kreativt og selvopplærende fag. Man er i klasse med de som har samme interesse som deg, og man får brukt kreativiteten sin på en litt annen måte. Man skal ikke være redd for at man ikke vet hvordan man skal tegne eller det med interiør. Man blir forelsket i faget, og man lærer utrolig mye her på skolen. Så man trenger egentlig bare å ha motivasjonen, kreativitet og like interiør, da. Her står jeg med Elise og Aurora, som begge er elever på Søm og Tekstil her på Katta. Du, Elise, du går i VG1. Mhm. Hva er Aurora, du går i VG2? Mm. Hvordan trives dere på Katta og på Søm og Tekstil? Ja, jeg trives veldig fint. Det er mye nytt hver dag. Det er aldri det samme. Vi lærer mye. Jeg er egentlig helt enig. Det er veldig fint å gå her. Det er veldig mye varierte fag og mye god kunnskap som man kan bruke til alt mulig. Hvordan er klassemiljøet? Det er veldig fint. Det er ikke så store klasser her, så det blir veldig nært med medelevene. Så det blir sånn veldig koselig forhold. Hva lærer dere på denne linja? Vi lærer alt fra musikkonstruksjon
til flatskisser og motepresentasjoner på illustrator. Og generelt forskjellige syteknikker. Bak det så står det noen flotte kreasjoner. Hvem er det som har laget dem, de skjørtene for eksempel? Det er oss i VG1, og det er faktisk det første sømprosjektet vi har hatt her. Og det var veldig vanskelig i starten, men så ble det ble enklere etter hvert som vi kom godt i gang med det. Og de fleste av disse skjørtene her er det mange som ikke har hatt noen kunnskaper før, og fikk allikevel et godt produkt. Og disse kjolene da, Aurora? Ja, de er VG2 som har laget. Det var et prosjekt til jul som skulle lage julekjoler. Da har vi laget festkjoler som vi kan bruke når vi ønsker. Hvordan ser en vanlig skoleuke ut for deg, Elise? Vi får studiekompetanse, som betyr at vi både har fellesfag og programfag. Så en vanlig uke er veldig variert. Noen dager har vi blandet, og noen har vi bare fellesfag og noen programfag. Vi kommer til å være her i 3 år, og til slutt så kan jeg enten studere videre i alle mulige fag som jeg ønsker, eller tekstil, eller så kan jeg gå ut i lærling. Hvem vil dere oppfordre til å søke tekstil? Ja, det er egentlig alle som er glad i håndarbeid eller har lyst til å lære. Alt fra hvis du er glad i sying, strikking, brodering, eller hvis du er glad i mote og klær. Ja, og så hvis du er litt usikker på hva du ønsker å bli, så får du både det pluss litt fag da, som gjør at du fortsatt har en annen mulighet til slutt. På TIP så gjør vi litt forskjellig. Vi er på verksted for det meste, og skrur, dreier, sveiser, stort sett alt mulig. Det er mye mer praktisk enn det er teoretisk. Det er da mye bedre for noen folk som har litt mer behov for det. Du kan ta inn egne prosjekter også, for eksempel din egen bil, mor og far din sin bil, hvis du har en lett sykkel, en scooter, alt mulig, kan du jo skru på det. En normal dag hos oss på TIP er for det meste 2 første timene teoretisk, og så resten den blir da produksjon. Så er det vanlig at vi er på verksted og jobber på biler, hvor vi jobber med hva som helst. Vi har jo kunder som et annet bygge som helst har vært det. Så kan vi sitte i klasserommet og ha det også. Jeg valgte kjøretøy mest på grunn av at jeg var litt lei av å sitte bare på skolebenken og jobbe med almenfag, så jeg ville ha litt praktisk. I løpet av en skoledag eller skoleuke så jobber jo vi på verksted. Det er det vi har gjort mest. Ellers så har vi jo litt planteori også, både i programfag og i fellesfag. Og nei, jeg liker best egentlig det at vi kan jobbe på, at vi kan jobbe da, også at vi kan lære nye ting. Det er det jeg liker best. I hvert fall i jobbing. Men ja, på kjøretøy så lærer vi om det tekniske, og så feilsøke med biler. Og så må lære å kunne finne ut hva som er problemer og sånn på bilen. Ja, nei, på informasjonsteknologi og medieproduksjon så driver vi med ting innen da, koding, programmering. Vi driver medieproduksjon, lager film, vi lager nettsider, vi jobber med teknologi, med kreative fag. Vi har for eksempel nå lager vi et prosjekt for å lage en nettside som skal inneholde en påmeldingsfunksjon og informasjon. Vi jobber med å lage de filmene som nå sitter og ser på. Akkurat nå så sitter jeg og redigerer til reportasje innslaget.
av kjøretøy som skal inn i åpen digital skoleprosjektet. Så jeg prøver å farge, korrigere og sjekke lyd. Og ha innslag fra alle linjene for å vise liksom hvordan det er, etc. Det er vel prinsippet, skulle du si. Så har vel hatt event, hadde oss vel som et av de første prosjektene. Og så har oss hatt litt små animasjon og reklamarbeid. Nettsideoppsett og programmering. Og så hadde oss nylig digital kampanje. Hvor oss da skulle lage et konsept og markedsføre og planlegge liksom en hel kampanje da. Jeg begynte her fordi jeg er glad i film, og det lærer vi en del av her. Vi lærer også en del IKT, altså programmering av nettsider og spill i Unity, og så litt av hvert, egentlig. Det jeg synes er morsomst er mediedelen. Jeg, som jeg sa, har alltid likt film, og jeg... Ja, jeg synes vi har hatt masse morsomme medieoppgaver da. I dag så har vi rigget opp studio, som vi står i nå. Så vi har hentet skjermer, lys, lyd, kameraer. Det er veldig mye som skal opp, så vi har satt opp kameraer og ordnet alt som skal på det. Og nå driver vi og tester lyden her. Og så har vi over inne på KDA og filmet en reportasje. Og da alt som hører med til det. Nå har vi fått besøk av rektor Ingvild, og vi skal høre litt hva hun mener er viktig å tenke på når du skal gjøre et valg for videregående skole. Ingvild, disse tiendeklassingene nå, de har sommerfugler i magen, de er spente. Hva mener du de skal tenke på og vektlegge når de skal velge? Jeg tror at det kan være lurt å ta utgangspunkt i interessen, og eventuelt hvor du ser for deg at du vil jobbe med og bruke tida di på fremover i tid. Ved et yrkesfaglig utdanningsprogram så vil du raskt komme i kontakt med næringslivet, og du vil raskt komme ut i arbeidslivet. Ved du studieforberedende eller studiespesialisering, så vil du få en bred og god faglig plattform, slik at du kan studere på høgskole og universitet. Ja. Det høres veldig, veldig riktig ut. Og så er det noe sånn da, at det er ikke mange måneder igjen, men til høsten så skal vi møte disse elevene for første gang. Hva vil du si til dem da? Første skoledag og nye elever, det er jo en høgtidsdag. Hvor høst er en høgtidsdag? Og det er jo en milepæl for ungdommen å starte på videregående skole. Det er en stor glede å ønske nye elever velkommen, så hun ser frem til å gjøre det til høsten også. Så jeg er helt sikker på at det vil gå bra denne høsten. Og jeg er så enig med deg. Jeg gleder meg allerede. Og så har vi en kjempefin skole. Så tenk litt på hva er det du som rektor har lyst til å si litt mer om av aktivitetstilbud og andre ting. Hva er det du er stolt av ved skolen vår? Vær så god, Ingvild. Det er mye jeg kunne sagt, og det er mye som jeg er stolt over. Men først og fremst har jeg lyst til å si at vi har flotte fasiliteter her. Vi har et nytt nærmiljøanlegg som vi skal ta i bruk etter kort. Så det er mange aktiviteter både ute og inne. Vi jobber mye med å få til et godt skolemiljø, og det må vi jobbe med hver dag. Vi har noe som heter midtime, og der har vi mulighet til å jobbe med fag eller med sosiale aktiviteter. Både på tvers av fag, på tvers av klasser, trinn eller utdanningsprogram. Så det er mange du kan treffe og mye du kan finne på. Så har jeg lyst til å si helt til slutt at vi har utrolig dyktige lærere her. Vi har flotte fagfolk som bidrar på alle måter. Så her er det en god plass å være, så velkommen til deg som elev til høsten. Nå har vi fått gode ord med oss fra rektor på veien, og vi nærmer oss veis ende. Vi har møtt alle studieområdene våre, og hvis du har lyst til å ta kontakt med oss for å vite mer,
eller for å i det hele tatt å se hva vi har å by på av små snutter, så gå inn på hjemmesiden vår, og der kan du også se en 360-graders film som vises inne. Så da gjenstår det bare å si lykke til, og velkommen til oss. Velkommen til Hamar katedralskole til høsten.